Ja, så er vi så heldige at vi har fått med oss et veldig dyktig panel for å respondere på dette greiene her. Så jeg tror jeg har lyst til å bare presentere hele panelet kjapt først, og så vil de komme opp en etter en for å gi sin respons. Før de vil gå og sette seg der, slik at vi kan ha en god samtale om det her etterpå. Så vi har først Aud Kvalbein, som er byråd for eldre på vegne av KrF og sitter i Oslo bystyret. Og så kommer vi til å få Prableen Kaur, som faktisk er yngste i bystyret, veldig takknemlig for det her, sitter i kultur- og utdanningskomiteen for Arbeiderpartiet. Og til slutt så har vi Villa Wall Stranger, som er administrasjonsansvarlig ved Knerten Barnehage, som drives i regi av Ullern menighet. Så det blir veldig bra på måte, å få litt sånn nært feedback derfra. Så da kan vi gi ordet til Aude først. Ja. Det er riktig du sier at jeg er medlem av bystyret, for jeg er folkevalgt. Men det er klart at når man blir byråd, så går man ut av bystyret og går over i byrådet. Men ellers er kollega Paulin her. Det er hyggelig. Hvis jeg skal gi respons på dette, så kanskje vi kan kjøre en liten filmsnutt. Vil du gjøre det? Det er mest bilder og lyd. EU hadde for et par år siden, fjor var det, et år om active aging, med fokus på de eldre. Og her har vi en 2 minutters liten film som viser mest bilder og litt lyd, litt musikk, som kan gjenspeile noe av aktivitetene, som kan være en intro. Vær så god. Så dere en liten filmsnutt som introduksjon, og jeg kan fortelle dere at byrådet i Oslo satte i sin byrådserklæring dette med generasjonskontakt opp som tema. Den ble jo skrevet for 2 år siden da byrådet gikk på, og der står det: byrådet sier at Oslo kommune i større grad må benytte den ressursen frivillige seniorer kan utgjøre i barnehage, aktivitetsskole, kulturelle tilbud, idrett med mer. Og jeg vil også sitere det lederen av det sentrale eldrerådet i Oslo, han heter Odd Grann, og han sa på byutviklingskonferansen, da vi drøftet eldreomsorg, eldrepolitikk og byutvikling, tidligere i år, han sa: mennesket er ikke skapt til å leve atskilt i generasjoner. Og det er veldig sant. Vårt samfunn har egentlig utviklet oss sånn at generasjonene er ganske mye hver for seg. Det var ikke sånn tidligere i bondesamfunnet, da bodde generasjonene felles på gården, de ble født og de døde, og, ikke sant? Det var ett, og det var også sånn egentlig i disse håndverkssamfunnene hvor man bodde og arbeidet på samme sted. Men vårt samfunn er så veldig differensiert at vi får problemer med kontakt med hverandre. Dette med respekt og kjennskap til hverandre er kjempeviktig, og jeg har lyst til å si til deg at etniske nordmenn har veldig mye å lære av det jeg vil kalle innvandrede nordmenn. Fordi de bringer ofte med seg impulser fra sin kultur som har mye større respekt for eldre mennesker. Og jeg tror egentlig at noe av det viktigste i denne debatten, det kan være flere viktige ting, men en av dem er det at det er veldig mye aldersdiskriminering i vårt samfunn. Og jeg pleier å si det slik at samfunnet må endre syn på de eldre, men for at det skal skje, så må de eldre endre syn på seg selv. Og det mener jeg faktisk. For det er veldig mange ganger at eldre har liksom en sånn, liksom sånn litt stakkarsliggjøring. Man blir eldre, og så blir man fort da stakkars. Ja, tenker litt, jeg trenger hjelp til ditt og datt.
Og dere vet det at å hjelpe, det kan bli en sånn hjelpefelle, at man hjelper gjennom hjemmetjenester for eksempel, mennesker som egentlig kan klare tingene selv hvis de får hjelp til selvhjelp. Så det er noe med holdningen i hele samfunnet som vi bør gjøre noe med. Så vet vi at det er en del aldersdiskriminering knyttet opp til arbeid. Vi får jo nå en debatt om aldersgrenser i arbeidslivet. Vi vet det er knyttet til politikk, bare se på hvem som står på listene til stortingsvalg, for eksempel. Men jeg sier hele veien altså at skal samfunnet endre syn på de eldre, så må eldre endre syn på seg selv. Vi må ikke sette likhetstegn mellom eldre mennesker og mennesker som trenger hjelp og pleietrengende. Og jeg pleier å si det slik at her står jeg, jeg er 65 år, og jeg er representant for eldrebølgegenerasjonen. Jeg er eldrebølgen. Bare så dere vet det. Det er meg dere får problemer med om en stund. Men jeg vet ikke, jeg tror det, vi skal slutte å snakke om det. For de barnekullene som er født etter krigen, det er en veldig ressursgenerasjon. Og det er viktig at vi ser på det. Og da tenker jeg på, også inn i dette her med generasjonskontakt, så er det viktig å se at de eldre, de er ressurser for de yngre. Og jeg har også lyst til å sitere Steinar Barstad, som har skrevet NOU-en som Unni sitter med på bordet her, om innovasjon i omsorg. Han sa det slik at de eldre skal ikke hjelpe de eldre, for det sies veldig mye. Nei, de eldre skal hjelpe de yngre, for det er det som har vært oppgaven til de eldre. Da snur jeg det kanskje litt på hodet, men jeg tror det må gå begge veier. Og det, for å utfylle ditt notat, for jeg tror ikke det er noen som egentlig er uenig i det dere har skrevet. Det er veldig bra at dere tar opp dette her, men jeg tror vi må ta med begge veier. Og så har jeg, den viktigste generasjonskontakten skjer i familier. Det må vi ikke glemme. Ellers så skjer det en viktig generasjonskontakt selvfølgelig i arbeidslivet, men også i frivillig arbeid. Vi har ganske mye, mange eksempler på at det skjer en del generasjonskontakt i Oslo kommune. Nå skal dere få noen eksempler her. På Ammerudhjemmet, som er et sykehjem oppe i Groruddalen, så har de arrangert bydelsdager og bydelsfest i 25 år for hele nabolaget. Lindeberg fritidsklubb, de ønsket å gjøre noe for de som bodde på Lindeberg omsorgssenter, sykehjem altså, tok kontakt med aktivitøren og laget bingo og møtte opp med bløtkake. Vi har tilsvarende i Grorud ungdomsråd, der fortalte bydelsdirektøren meg at de unge i ungdomsrådet, medlem der, de vedtok det. Skrev i protokollen sin at de ville ta kontakt med seniorsenteret på Kalbakken og ha kontakt den veien. I Oslo kommune så arrangerte vi en senioruke nå i september. Det var i tilknytning til det som heter den internasjonale eldredagen, som er 1. oktober, og vi tok det i forkant av det. Og da arrangerte vi noe som dere kanskje så på TV, nemlig et rullatorløp på Tjuvholmen. Jeg vet ikke om dere så bilder av det, det var ganske fornøyelig. Rullator og stavgangløp. Og så tenkte vi at her skal vi prøve oss på, ikke liksom bare ha folkene da fra eldresenter og sykehjem og så videre, så vi tok kontakt med en rekke skoler, videregående skoler, Ulsrud, Holte, Nydalen og Stovner, som skulle da, og det var helsefaglinjene, som skulle da komme ned og være ledsagere. Og disse elevene møtte da folk når de kom fra seniorsenter og fra sykehjem, og geleidet dem rundt i løypa. Det var en støttende hånd. Og så hadde vi også tatt kontakt med Foss videregående skole, der vet dere de holdt på med musikk. Så da laget vi, for å få litt underholdning og liksom sånn litt miljø rundt det hele, så laget vi grupper som vi sto og hadde forskjellige slags musikkinnslag rundt i løypa og på målområdet. Det var ganske morsomt. Vi vet, det var interessant det du fortalte om, Tor Håkon, eldresenter og barnehage som var samlokalisert på den måten. Det er en veldig tett integrert ting. Vi har flere eksempler her i Oslo at de er helt i nærheten. På Langerud sykehjem så er nabobyggen en barnehage. Og det er gjort helt bevisst, for da kan altså de eldre sitte på sykehjemmet og se på noe levende liv. Altså et sånn pulserende hverdagsliv. Og på Madserud sykehjem, som ligger i nærheten av Frognerparken, nett i utkanten av Frognerparken, der oppfordrer de veldig de eldre til å gå tur
med enten noen klarer det jo med rullator alene, og da jeg var der så kikket jeg ut, og da sto det en av sykehjemsboerne og lente seg over gjerdet i barnehagen og pratet med barna. Og det er, vi bør tenke når det gjelder byutvikling, at vi plasserer sykehjem i nærheten av der hvor det er det pulserende liv, både for at de skal komme ut og se det, men også for at det nærmiljøet skal komme inn. Vi, dette her som dere tar opp med bestemor og bestefar i barnehage, det har vi prøvd litt i Oslo. I Østensjø bydel har de prøvd det i et par barnehager. Det er litt personavhengig. For man kan ikke egentlig sette hvem som helst til det. Og dessuten så må det bygge seg opp litt sånn tillit og trygghet rundt det. Men det går, når noen har, det, har lyst til å gjøre det, så oppmuntrer man til det. De er veldig flinke opp i Østensjø bydel til akkurat den type ting. Juletrefest på sykehjemmet, det har vi opp på Furuset, det er med barnehagebarn. Og på Hovsetehjemmet, der arrangerer de gardeball, så der kommer garden inn i sine galante uniformer og tar altså en svingom med de som bor der. Så det er faktisk ganske mye som er der, og vi ser også hvis vi går rundt i ellers i landet at det er mange eksempler. Jeg har lyst til å nevne ett som vi opplevde da vi var på studietur i Nederland. Da var vi innom en liten by, ikke så veldig langt fra Amsterdam, som heter noe sånn noenlunde som Weisp. Der hadde de et sykehjem som var demenssykehjem. Det er bygd som en landsby, faktisk. Ganske interessant. Og vi traff der mens vi var der, for da har de en masse sånne aktiviteter som de kaller klubbaktiviteter. Og da traff vi en lærer. Han var der med skoleklassen sin, som hadde da som opplegg å være med på disse aktivitetene knyttet til klubben. Og vi så da at elevene gikk til der hvor de gamle bodde, altså beboerne bodde litt rundt forbi i mindre hus, og gledet dem da til klubben, og så var de med på klubben, og så fulgte de dem tilbake til der de bodde. Jeg snakket litt med læreren om han hadde gjort dette før. Det hadde han ikke gjort, så dette var ganske nytt, men han var veldig positiv til det, og det var han som hadde tatt initiativet til dette her. Det er en ting jeg har lyst til å si, for jeg tror vi alle er positive til dette, men dere skal være oppmerksom på at når det gjelder det som er syke eldre, så kan noen ganger den sykdommen og den alderdommen få et uttrykk som kan være litt skremmende for barn. Og det skal man bare være obs på. Det gjelder selvsagt ikke alle, og selvsagt ikke de friske eldre. I Oslo kommune så har vi nå satt i gang et kartleggingsarbeid for å finne ut hva er det egentlig som skjer rundt om i bydelene. For det er altså ganske mye tiltak rundt forbi, og så vil vi systematisere det og se hva som er der. Og jeg kan godt tenke meg å lage en idébank og fortelle om hva skjer, slik at andre kan få ideer til det. Jeg tror egentlig at det må være den type inspirasjon som er viktig i denne type arbeid, å skape ideer, spre ideer, og det må knyttes til det frivillige arbeidet.